Dette er gutta. God dag alle sammen. Da går vi inn til gutta. Lander vi, men lett at vi går inn for landing, for dette er gutta på golvet nummer 15 i 2021. Mitt navn som alltid tror jeg Matten Tveiten, og med meg som alltid har jeg... Anders Skoglund. Ja, så det høres som du fikk for mye påskeøl. Nei, det gikk bra det. Jeg er nå godt tilbake i hverdagstralten igjen med litt tynn te og kaffe, men nå er det nå snart helg igjen og lov å ta seg en pils og kose seg med gutter på gulvet på lørdagskveld. Så, vi hadde jo to sendinger i påsken, så folk må ha vært men folk får ikke overdose av oss, ikke sant? Det er bare sånn beskjeden som er. Vi er som kjærlighet, det blir bare bedre dess mer du sprer oss. Jeg titter litt rundt, og folk skal prøve å selge tjenester sånn. Skal vi hjelpe deg, starte podcast, hva skal du snakke om? Ok, så ikke, hvis du må trenge hjelp for å finne hva du skal snakke om podcast på, så er kanskje ikke podcast egentlig forumet du trenger, kanskje? Men, ok. Nei. Det er kanskje ikke det, men som sagt, vi var det blant de første i Norge, og vi kan faktisk bevise det, selv om vi har faktisk... Når jeg skal flytte noe til sommeren, Anders, så skal jeg liksom, da vil jeg finne fra disse gamle tapene dine hans. Ja. Ja, du vet at, ja. Mm. Og da skal jeg garantere dere, folkens, at vi skal se om vi kan på en måte få lagt disse her ut på. Så galt, ja. Du skjønner, det her ble sendt på radio, og nå var kanskje ikke akkurat den, ja, det musikk som kanskje ikke, det er den der med copyright og linsering og så forskjellig, men vi skal finne ut av det. Ja. Nei, jeg synes jo NRK bør lage en sånn serie om podcastens historie. Da er det jo helt naturlig å intervjue oss, tenker jeg. Helt naturlig, det. Kan vi sitte liksom og få lagt inn et godt ord for gutter på gulvet i samme slengen og vinn situasjon. Men bare tenk på historien, Anders. Vi startet i Tobane skittent lokale, og gikk til helvete, kom opp, gikk til helvete igjen. Folk i bandet ble uvenner, vi ble venner igjen, og kjørte comeback igjen. Altså, alle grensene her, opp- og nedtur, liksom. Hvis vi bare bygger dette her riktig, så går det her knallbra. Ja. Nei, vi gir oss aldri vi. Men, Anders, jeg har faktisk fått drømmefølt nå. Jeg må faktisk si det. Hvis målet mitt er nådd, så skal jeg stå på teaterscenen i midten av mai. Jeg tviler på at det kommer til å skje, på grunn av koronarestriksjoner og lignende hans. Mm-hmm. Men som en god nordmann jeg har, så har jeg faktisk vært med å trene teater og forestilling, siden jeg ikke kan være inne, så jeg trent den utendørs. Yes. Ja. Vi leker ikke. Så jeg har klart å kapre meg en liten rolle her. Det er noen unge studenter, og de har kickstarter nå på nettet for å lage for familien. Og det jeg skal være gangster i skikkelig 50-talls gangsterstil. Ok, jeg trodde du skulle være pornostjerne, men... Jeg forsøkte den, men problemet er bare at det ble for stort, og sånn, de vil ikke se troverdig ut, for de vil bare se det som en overdrivelse, så jeg kunne ikke være det da. Nei, så du må bruke den på sprute kula med den andre Tommy Gunn, ikke den... Ja, nei, det var akkurat det, ikke sant? Altså... Da måtte de sile bort så mange mennesker i søknadsprosessen som hadde lyst til å være motspiller, så det ble for slitsomt. Det skjønner jeg. Jeg kan skjønne, jeg vil ikke pålegge unge studenter, men uansett denne fine kickstarter, som det fuckings kalles, den så klart, all produksjon av film krever penger. Det er ikke mange som skal tigge penger, men dette her er faktisk en produksjon som da har... Jeg mener, tenk, du kan gi faktisk nå unge mennesker en sjanse faktisk å vise seg frem og litt forskjellig, så ja, folkens. For the family, vil du søke på det. Jeg kommer til å legge den ut på gutta på golvet siden. Så anbefaler jeg kanskje bare gi en 100-lapp eller to.
så er det nok for nok sånne, så kan det bli en skikkelig fet produksjon dette. Uansett, ja. Produksjon kommer det til å bli, og med tanke på hvor mye gratis forretningsidéer vi har gjort, så gi disse unge folkene en sjanse til å spille. Så sånn er det. Litt slurk av godsakene her før vi setter å kjøre videre i gang. Og jeg bare så den saken her på TV 2, og jeg må faktisk begynne å lure på at det høres som en god jobb. Men nummer en, jeg forteller jobben forresten, det er det selskap som tilbyr folk og vinprodusenter som tilbyr folk å reise verden rundt og drikke rød smaker på vin. Ja. 700,000 skal de få betalt, og jeg blir sliten litt med den biten her. For det første, det er snakk om smaker, det er jo greit nok. Ja. Men nå er kanskje ikke det rette tidspunktet for at du også kanskje får til du kommer fra land til land og hadde sittet der som korona stengt inn på et jævla hotell, og så skal du smake vinen mens du sitter som korona stengt inne da, eller? Men du skal jo, du får jo faktisk drikke inn til 30 kasser vin gratis. Oi. Ja, hygge deg med 30 gratis kasser med vin. Jeg tenker, det må jo fucking for faen i helvete være mer enn smake. Det er jo sånn in your face. Jeg har jo 30 kasser med vin, men du får kun spitte ut igjen. Nei, jo, fuck. Må svelle selvfølgelig. Den som virkelig kjenner en god ågård, den sveller unna. Nei, altså det er jo dette i Sodoma i Kalifornien, så er det da at du får reise rundt et ja, vi reiser rundt i vindistriktet Sonoma i Kalifornien og smake på vin. Det stemmer dette her, for det er faktisk en egen sånn togrute ved San Francisco der, for du kan kjøre fra gård til gård og smake faktisk. Ja, men jeg synes liksom, jeg tenker jo at det må jo for det første være et visst poeng at de som skal reise rundt og smake på vin har litt peiling på vin. Altså, ja, det er stor forskjell på den ene er rød, den andre er hvit, og så har du noe med roseri som heter rosé. Da skal du skjønne, ah, denne var litt mild, denne andre var litt syrlige. Jeg tror det kreves litt mer. Og jeg må jo si sånn, å skrytte til en annen sånn en annen sånn aktør i mediemarkedet siden av Åstrond som virkelig har begynt i det små å jobbe yep. seg heftig på hva er faktisk en matkanal som faktisk begynte på et kjøkken i Haugesund. Ja. Det var en fyr som rett og sto og lagde mat, og så begynte han å lage filmsnutter, og så klarte han på en eller annen måte å få kjøpt seg inn på altså, som TV-kanal. Okay. Så det begynte liksom at han sto på kjøkkenet sitt og liksom bare lagde mat og kokulerte og eksperimenterte litt og talte litt om hva han. Og så er det liksom vokst ut derfra da, og det er ganske, faen på en ganske imponerende historie at det går faktisk an å bare begynne å kokulere litt på et vanlig kjøkken et sted, og så liksom får du egen TV-kanal på TV, og så tar du av, og du får kjendisprogramledere etter hvert, og sånne ting. Men der har du en så to stykker i den matkanalen som reiser rundt og smaker på vin, og dette har sikkert ikke gjort det så mye nå under korona, men det gjorde i hvert fall det før korona. Da. Og da er det en herlig sånn, den matkanalen kom opprinnelig fra Haugesund, det var der han på fyren stod på kjøkkenet liksom, og kokulert. Og så husker jeg sett gå inn i den der matkanalen noen ganger, og det er faktisk ganske sånn avslappende, litt sånn å se på, for det er liksom bare en av det er veldig engasjert i saus og ja, prosjektering av egg eller hva det heter for noe liksom, og bare sånn liksom, altså det er et eller annet med sånne folk som er litt sånn lidenskapelig opptatt av noe rett og slett. De har den formidlingsgleden da, kan det være litt sånn avslappende å se på noen ganger da. Men i hvert fall, han er altså han er, men de har også en sånn vinsmaker altså, som insisterer på at han skal svelle, mener jeg. Det er en som spytter ut, og så en annen som svelger. Og han er litt sånn korpulent fyren fra Haugesund, ulastelig kledd i flotte dresser og sånn alltid. Han er jo, men egentlig ganske sånn uhøytydelig type. Da. Så liksom sånn,
Man har smakt og drukket seg gjennom mange typer, så alltid det der den siste vinen jeg smakte på, den var best av de alle. Det gir jeg toppscore. Det er rart det. Det er alltid det siste vinen jeg smakte på. Det er helt genialt. Er du fullsjuk nok og virkelig føler at du trenger å reparere, så er jo for den siste vinen drinken du drakk egentlig utrolig god. Ja, så men altså, det liksom sånn, det ikke noe forsøk på å være sånn snobbet eller overfra eller sånn. Jeg var i, altså liksom sånn, han har jo peiling på vin da, men samtidig så han liksom sånn, litt sånn, ja, jonær og liksom prøver ikke å være noe sånn snobbet eller sånn sånn greier sånn. Men jeg tenker jo at, at hvorfor får ikke vi gutter på gulvet til med noen sånne ting som dette her? Altså, jeg synes tenker på at nå trenger de, for jeg skjønner at nå med utstendende åpner den, så trenger du et eller annet show, og ikke sant, de trenger et eller annet. Jeg foreslår, Anders, at vi må gi bort ideer igjen, for liksom jeg tenker det at når vi utvikler neste gang nå, så skal vi faktisk filme litt ølsmaking, synes jeg. Ja. Jep, så folk er pubber som har lyst til å gi oss noen gratis fuckings prøver. De hjertet så kommer vi til pubben ned, så gir vi det får dere reklame, og vi får gratis drikke, og alle er lykkelig, og hvis dere har lyst til noen ekstra betaling, så kan dere betale taxen til meg og Anders hjem, så om nattmat, så er vi fornøyde. Nå solgte du oss jævlig billig, Jona. Jeg vil si det, at vi skal drikke gjennom hele baren, så tror jeg det er en god investering, og sånn. Så vi får begynne der, så får refundet kontrakten hvert år, da. Ja, hvis det er, når det blir en suksess, så får vi selvfølgelig refundet kontrakten, og da skal vi ha litt mer enn en taxi, for å si det sånn. Ja, men vi kommer der og slenger kuken i bordet strakt. Det går kjempefint. Ja, vi har jo en idé om å hyre inn Bård Hoksrud som manager etter hvert. Nå var det snakk om hotellbarer, ikke bordellbarer, Anders. Vi kunne ikke si at han ble tatt for å gå på bordell. Nei, det kunne ikke si. Nei, du har rett, da har vi på bordell i stedet for hotell, og det vil jo han på å bare, hos Hoksrud var en yrkesskade, eller en ja. Ok, jeg ser den. Men det er faktisk en gammel kollega vår som faktisk har vært med på en sending på Gutta Gål som driver faktisk en vidblå podcast, så ja. Men jeg må snakke litt om podcasting, for jeg ser veldig mange som driver, jeg har blitt med en del en sånn podcastforum det siste. Ja. Og det som irriterer meg er at alle folk, mange folk viser at de, når de ser podcasten, så filmer de. Og det, jeg må si at det høres sikkert fristende ut, men vet du hva? Først og selv vil jeg ikke vise leiligheten min. Og jeg synes faktisk at podcast er en sånn forbedring av radio, så jeg føler at illusjonen skal være der. Som alle damer sitter der ute og tenker, er Anders virkelig naken? Hvor er henne til Anders? Det er liksom kvinner liker bedre å leke, menn liker mens å se på erotiske filmer, så liker kvinner mer å lese erotiske historier. Ja, og... Hvis vi ser alt med en gang, da ødelegger vi den evolusjonen. De vet hvordan vi ser ut, for vi har jo et veldig vakkert, seksuelt og sensuelt bilde ligger hans på Facebook, som har frelst de fleste, så... Men hvis de må se oss gjøre absolutt, altså ødelegge litt illusjon og fantasien, er du ikke enig? Ja, jeg er helt enig i det. Og jeg pleier jo alltid å høre på denne påskelabyrinten på NRK P1 hver påske. Med han der gamle nordlendingen som har drevet det der i 25 år, der påskelabyrinten. Ja, det er fantastisk. Det er sånn reiseprogram. Ok. Altså, ja, altså jeg går på NRK, gått i 25 år, det er sånn reiseprogram, og så skal du få det sånne hint, og så skal du reise ut i verden, og bla bla bla, og så den som vinner får en sånn 10.000 i reisesjekk, eller sånn du kan reise til 10.000, eller et eller annet sånt. Ja, men det er veldig interessant og lærerikt, faktisk, og det er litt sånne ting da. Men altså, det hadde vært den samme nordlendingen som programleder for det i hvor skal vi reise til nå? Hvor skal vi reise til da? Hva er det ned til den muren i Kina vi skal til? Eller, men, jeg har jo alltid liksom,
liksom, litt halve mora er å se for seg liksom, hvordan han sitter i studiet sitt og styrer denne påskelabyrinten, og folk sitter hjemme på med sånn leksikon for å klare å spare og sånn. Men i år så kjørte NRK den der at de kjørte det der radio på TV-konseptet da, så de har gjort med alt mulig annet de har, altså Dagsnytt 18 og alle andre radiosendinger. Og tenkte, nei, vet du hva? Faen heller, jeg skal faen ikke se på, jeg skal ha det i radioen. Med illusioner, hvordan han, ja, programlederen ser ut, og hvordan han holder på og styrer på, og alt mulig sånne ting. Jeg er enig med deg, man holder på det gode gamle radiokonseptet, altså. Det er liksom så nattønske, og det er liksom, man, så liksom, du tenker liksom, hvordan sitter de personene i studio og snakker? Og for nattønske, det er et fenomen. Jeg tror det går faktisk ennå, det er jo selvfølgelig folk. Men jeg vil ikke se disse menneskene, og det er sikkert ikke noe, har ikke noe utsendning, så jeg vil ha en illusion, sitter i en koselig stue, sitter der med seksleketøy, altså, ja, også forskjellig. Kuk ønske, en hyggelig hilsen, kuk ønske, en kuker midt i natten. Ikke sånn, hva? Jeg husker det der. Jeg husker også konkurrenten, Kjærlighet uten grenser, husker du den, med Liv Stubbsveen? Ah, jeg skal alltid prate å kjøre, når jeg bodde i Skien, så ble det alltid å kjøre hjem om faren min på mandagen, og etterpå hadde faren min hadde spilt bridge. Så jeg sa, kan du ikke sette på hun der gærne dama? Så han sa, hun var så teatralsk. Hei Gunnar, jeg elsker deg. Og hun var så liten skap at du fikk disse husmorpornoene til Narvesen til å virke som Einstein, ikke sant? Det der var fantastisk for pappa. Ja. Han var psykiater, jobbet med sosiale mennesker i stort sett 30 år av sin karriere. Og han elsket å høre på det showet. Han satt så humret i bilen. Det var ikke låtene imellom, det var den utrolig teatralske stemmen til Liv Stubbsveen. Det var fantastisk. Ja, det var liksom sånn, det var liksom sånn en blanding av sånn der natt, oppå å si amorøse hilsninger og en form for sånn callgirl opplegg, og så snakke som en sånn callgirl teksttelefonstemme, er det sånn, ja, Svein vil bare fortelle deg at han elsker deg fortsatt. Husk den kveld i Duesund for 30 år siden, og endelig fant han kuken. Altså, det er litt sånn... Ja. Nei, men det er jo da... Dette er jo fenomener som ikke eksisterer lenger, da. Så de har jo affeksjonsverdi, sånn sett. Altså, det er jo mye som er affeksjonsverdi, sånn som Himmelske Salvin, som jeg snakket om før, fra TV Grenland. Jeg savner det så vilt, men ok. Ting kan gå videre. Vi snakket jo så vidt om Fremskrittspartiet. De har faktisk nå hatt innstilling på nytt sentralstyre, og 15 menn og en kvinne, og det er jo, vi har diskutert så vidt, snakket om det før, og det er jo ganske genialt. Du klarte ikke i FRP å finne en fucking dyktig kvinne. Altså, jeg er ikke enig med Fremskrittspartiet politikk, men jeg kjenner kvinner i Fremskrittspartiet som jeg mener hadde vært kvalifisert til å sitte i ledelse. Ja, jeg også. Men det er sikkert fordi at Silje Lystad jo ikke vil være en ener og ikke ha konkurranse med andre fra samme kjønn eller et eller annet sånt greier som det er, kanskje. Men det er jo faktisk en god gammel veteran i FAP, Kari Kjønaas Kjos. Ja. Det er ikke hvem som helst, heller. Nei, det er ikke hvem som helst heller. Hun trekker seg faktisk fra FAP i rusprotest. Altså, jeg tolker det som at hun rett og slett er så uenig med FAP's syn på denne rusreformen, at hun rett og slett trekker seg. Og hun, Kari, hva heter hun her da? Kari Kjønaas Kjos er jo, altså, selv om hun kommer fra FAP, så er hun tross alt en sosialpolitiker med ganske, ja, respektert dame da, for innsatsen på forskjellige grupper, selv om hun selvfølgelig kommer fra et parti som ikke vi er enige med da. Men ja, det er jo egentlig ganske omsiktsvekkende det som skjer i FAP nå. Den må hun gir seg.
Ja, nei, det jo, det ikke hva som helst, men FPU på riktig linje faktisk når det kommer til rusreformen, så all ære for de faktisk, som tør faktisk også si noe mot. Vi kan jo faktisk nevne at, at en FRP, Inge Marie Ytterhorn, ja. Har dødd siden sist, og for de som ikke kjenner med Inge Marie Ytterhorn her, så hun mangeårig medlem av Nobelkomiteen. Det litt morsomt, for det var en plass Kalle Hagen hadde veldig lyst på, og veldig sur for han ikke fikk. Vi skulle kanskje ha gitt et game skliten til, for han hadde fått Asla Tøye, og jeg vet ikke akkurat det alternativet er så fuckes mye bedre, men som sagt, Ytterhorn var i hvert fall respektert og bra medlem som hadde i hvert fall noen grunneprinsipper, så ja, ja. Ja, hun var jo en saklig og grei dame, og som du sier, så var jo Golstad Hagen dritforbannet, og han ikke fikk komme med i Nobelkomiteen sin gamle dager. Ja, han hadde jo ment at han fortjente å sitte for, i Nobelkomiteen, og når du begynner å sutte, altså, når du begynner å sutte og grine for at du ikke får lov til å sitte i Nobelkomiteen, så er jo kanskje det kanskje grunnen til at du ikke er kvalifisert til å sitte i Nobelkomiteen, vil jeg da ha sagt. For det fordi du må ha et modenhetsnivå som faktisk er litt større enn at du trenger voksenbleier faktisk på en strand i Spania for å kunne sitte i den fuckingskomiteen. Så derfor tror jeg egentlig blir bare bra vi ble kitt fuckings Kalle Hagen og med skrekk og gru at han kan hamne på Stortinget igjen. Mm. Ja, men prøvde han sånn bakgårdsfylkesparti, ikke det, tror jeg. Nei, han var jo sånn at han er så glad i seg selv at han havnet for Oppland. Det var vel Oppland han så på første plass nå. Så hvis han mislykkes der, noe som jeg håper at han gjør. Ja, nå kan folk si at jeg sutter til å ønske, og måtte ønske han egentlig alt godt, men nei. Nei, det er en alt. Jeg faktisk beklager, folkens, men jeg ønsker faktisk ikke Kalle Hagen noe som helst godt. Jeg ønsker at han skal ha et behagelig fuckings liv. Jeg er ikke at fyren skal dø av et eller annet, men sitte og si at jeg skal unne en plass i en fuckings Nobelkomitee? Nei. Jeg synes det er unne han en plass på Stortinget, eller unne han en posisjon i norsk politikk? No fucking way. Men altså, det er jo ikke, altså, når man er uenig med noen politisk, så er det jo ikke unaturlig at man heller ikke er veldig for at det skal få politiske posisjoner, og det har jo ingenting om at man ikke ønsker vedkommende vel, rent personlig. Altså, det er veldig mange personer jeg ønsker selvfølgelig at Bent Høie kan gjøre nytte for seg etter hans stortingskarriere over. Ja, jeg bare ja. Ønsker at Kalle Hagen skal pensjonere så fortest mulig, så vi slipper å se noe fuckes mer til, og det mener jeg faktisk fordi fyren er forbannet rævhål, rett og slett. Jeg kan respektere politiske motstandere, jeg respekterer ikke Kalle Hagen. Jeg bare ja, og det er så tydelig også at hans tid er forbi. Ja. Altså hans løsninger i gammeldags, det er gårdstengs løsninger, det er sånn 90-talsopplegg. Det var gammeldags faktisk når han tok og lanserte det første gangen. Ja, så altså, selv om jeg aldri vært uenig med Kalle Hagen, jeg har aldri vært enig med han politisk, så kan jeg gjerne si til Kalle Hagen, vel blåst og kos deg med pensjonisttiden og slappe av nå og ta litt med ro. Men det er noe med å kjenne sin besøkelsestid, og det er et eller annet med altså sånne folk som på en måte ikke helt, som du sier, forstår sin egen begrensning, de blir jo til slutt bare en sånn klovn, sant? Og det har jo Kalle Hagen vært i mange sammenhenger, men nå, Kalle Hagen, synes du hvis du opptatt av ditt eget ettermæle, så begynn å tenke på å takke for deg og spis vinerbrød med hun Eli på Oslo Vest. Det er det veldig unnt, og det er helt greit. Men det er jo også en, det sier litt om demokratiforståelsen i FAP, for så vidt. Det er en lokalløsleder i Tvedestrand FAP, Silje Flaten Haugli. Hun har jo da rett og slett ikke kritisert Siv Løstøk, men hun har tatt det motmæle offentlig. Yep. Sagt at hun er rett og slett er uenig i noen politiske saker og sånn. Og det sier jo litt om FAP sin demokratiforståelse. For reaksjonen til fylkeslaget hennes er jo rett og slett å nekte hun å delta på møter. En tid fremover får hun ikke lov til å delta på møter som straff
og at hun har uttalt seg kritisk til Listhaug. Altså, det er sånn at du må kunne ha en mening om en politisk prosess. Det er dette her som for meg virker absurd. Altså, jeg har aldri opplevd i noe annet parti at folk som har blitt... Det er en ting, hadde du kalt Sylvi Listhaug en forbanna et eller annet, så skulle jeg faktisk forstått at det kanskje ikke hadde vært spesielt henne å ha en jobb politisk, men jeg leste ytringene, det var sånn at hun ville ikke ha henne, og hun ga politisk markert seriøse grunner til hvorfor hun ikke ville ha henne. Ja, det, altså... Ja. Ja, og det er... Så det her, det virker som demokrati forstått, men sånn har det alltid vært. Når han er en person som han har kastet ut som er leder fra Fremskrittspartiet også, han sa det at han kunne ikke garantere at Siv Jensen kom på toppen av listen. Oi! Nei, nei. Oi. Ok, det er faktisk igjen nominasjonsmøte som har du kan ikke, men i FFP så kan landsstyret ekskludere folk av en veldig spesiell grunn at du faktisk ikke nominerer per kandidater. Det var jo en det var jo en leder av nominasjonskomiteen til Hordaland FFP som ble ekskludert av Carl I. Hagen fordi at han ikke sa han ville ikke ha Terje Søvik nest på toppen av listen til Hordaland FFP. Det var helt forbannet ut. Jeg husker det var på 2000-tallet en gang. Ja. Så var Hagen ute i media og sånn, ja, jeg har vært helt tydelig på at Terje Søvik skulle bli første kandidat i Hordaland. Og så liksom... og liksom sånn når han har delende nominasjonskomiteen ikke har det forholdssykt for den ekskluderer så det er jo helt det er jo helt fantastisk og liksom nå ble du uaktuelt uansett fordi at det var vel på den tiden når Søviknesen rotet seg bort i totalrom og noen greier men altså hva er dette her? Et politisk parti som ikke forstår demokrati og som har en sånn sentralstyrt autoritet som liksom skal diktere hva fylkeslagene skal gjøre. Det vil, ja. Vi husker jo saken med Siv Gørbitz. Ja, ja. Og man forklarer velgerne det, man forklarer folket det. Dette her var faktisk noen skulle kjøre en prank på henne, og de da puttet naken mann i sengen hans, var det det? Nei, et eller annet lå en naken mann utenfor rommet. Ja, jeg husker ikke detaljen. Det var en greie. Og hun hadde selvfølgelig klaget på dette, for det her, det var ikke morsomt. Nei. Det var ikke morsomt, og det er ganske ufint. Ja, hvis var det. Og hun følte at, liksom, at den prosessen her, den gikk ikke noe hen, og og hun til slutt sa fra til media, og det forstod jeg godt hun gjorde, og da ble hun hadde, fikk beskjed at hun hadde aktivt meldt seg ut av partiet. Og satt i dårlig søkelys. Vet noen person som gjorde dette her, og resten av ingen andre gikk jo ansvarlig for den situasjonen her, men Siv Gørbis måtte faktisk nødt til å gå på greien her. Og det, du kan like Siv Gørbis som politiker eller ikke, men seriøst... Nei, jeg hadde jo ikke noe stor sans for Siv Gørbitz som politiker heller, så vidt. Men altså, jeg mener jo ikke, altså for all del, det er jo ikke, man kan ikke gjøre det mot et menneske. Altså først, det var 4 hun kjente som hadde underholdt på det årsmøtet i FAP. Og så hadde det, etter hun Siv Gørbitz hadde gått og lagt seg, så hadde de skjenket han fyren driter full i baren. Det gjorde du sånn, ja, ok, det var enda mer sånn. Ja da, en gjeng i FAP da. Så hadde de et eller annet, jeg vet ikke om de hadde lagt den, de hadde et eller annet på en måte låst den inn på rommet, eller et eller annet, det var ganske drøyt. Og liksom, jeg var inn på rommet hennes, og sånn, kommet naken opp i sengen, og nei, det var... rimelig spesielt håndtert uansett da. Men igjen, altså, det er jo liksom sånn det andre normale partier så sier man liksom, beklager, det der skulle alltid skjedd og selvfølgelig, det er jo du som er offeret, ingen andre liksom. Men å bli tvunget til å melde ut i at du har påpekt at
at en naken mann har på rommet ditt, det ganske sykt og ganske avvikende fra det som normal organisasjonsskikk på de partier og andre men, steder. Men kan du tenke deg hvis de skulle styrt landet på den måten der? Ja, altså de har... Fremskrittspartiet nå hadde vært i rent politisk flertall i Norge og styrt etter de prinsippene der. Ja da. Nei, men de har jo styrt landet og vært med i hvert fall. Jo, men tenk hvis de hadde flertallsregjering. Ja. Hva hadde skjedd med ordfører? Altså, det er demokrati forstå seg. Nå har du jo Nå var det jo faktisk noen FRP-politikere som ut, for de var rasende på hvordan ungdommer tok av herlighet med politiet i Oslo, for der skjedde en del ikke gode situasjoner i Oslo. Og så kan man mene hva man vil akkurat om det. Og det var jo det at nei, Fremskrittspartiet, de ville at de skulle ha terrorlovgivningen inn her. Ja vel, ja. Ja vel, det var det vi... Det var akkurat det en del av oss tenkte. Politiet har selvfølgelig smart nok ikke kommentert dette her. For jeg tror ikke engang politiet, selv om de ikke liker disse angrepene, klarer å bare støtte Fremskrittspartiet på den måten her. Jeg tror, ja. Du har allerede et lovverk som faktisk gjør at det er mye mer straffbart per i dag å angripe politimann. Og det er faktisk også riktig i seg selv. Ja. Så jeg er en sånn her desperat parkeringsbommen. Ja, hvordan det kunne vært. Jeg tør ikke å tenke på hvordan samfunnet hadde vært hvis det skulle styrt etter Fremskrittspartiets prinsipper fullt og helt med oss. Og det som sånn som sier at saken av politiet i Oslo, at selvfølgelig er det altså for alle uakseptabelt å angripe politifolk, og det må man ta tak i, alt det der greit. Men jeg tror ikke politiet i Oslo selv er interessert i. Altså, jeg tror de egentlig vil ha høy tillit med seg selv og befolkningen. Jeg tror ikke de er interessert i å bruke terrorloven for ungdommer som kaster stein. Altså, det er liksom sier seg selv at det blir for banalt. Men nei, altså, hadde de satt i regjering, så hadde de sikkert ganske fort sagt, men sikkert bygget ned personvern og ja, demokratisk rett. Det ble en pressepartiets måte er jo at ja, hva har du skjule da? Hvis du ikke har noe skjule, så bør du ikke være redd. Det er jo ikke høyresidens hele fuckings argument hele tiden. Er jo at, ja, har du ikke sånn... Du kan jo bare lage hvem som helst fuckings lover du bare vil, for liksom, har du ikke noe skjule, så... Men samtidig, hvis du ikke har noe skjule, så er det også samme til høyresiden i personen som er mest hemmelighold i regjering og generelt sett. Så det er jo ikke at noen tydeligvis har de noe skjule. Ja. Og ja, det er vel jeg husker hvem som fortalte at de hadde var på landsmøtet for PS, var det liksom sånn der er det jo, så vidt jeg vet no, altså, på landsmøtene til partiene, altså i hvert fall i normale år da, så er det jo vanlig at du kan komme som helt vanlig tilhører selv om du ikke er med i partiet, og bare sitte på høre på debatten, høre på sånn, åpent demokrati. Men det var en som fortalte for landsmøtet for P. Neida. Der har de leid inn vektere som skulle kontrollere at de eneste som fikk lov til å slippe inn i landsmøtesalen, det var så delegater, observatører, funksjonærer eller journalister. Ja. Alle andre ble avvist, fordi at FAP vil ikke at noen skal få en sånn utilslørt blikk av debattene og diskusjonene og sånne ting da, de vil ha regi på det selv. Og det var også sånn, husker jeg, etter at hun Siv Jensen sa det der etter noen glass rødvin, og det altså, er helt greit at altså, for all del at det var på sånn et landsmøte det, og det er liksom ja, liksom pressen hadde fått lov til å slippe inn på landsmøtemiddagen for en gang skyld, for det er hvis de ikke lov til før og noe greier. Og så var det liksom sånn, altså Siv Jensen må gjerne ta seg 2-3 glass, 4 glass vin på landsmøtet sitt. Ja, hun fortjener det. Hun har nok tok noe. Ja da. Altså, for all ære til hun, og det må hun veldig gjerne gjøre. Men nå kommer det der skal vi knuse disse jævla sosialistene? Så må jo hun gjerne si det, og at folk, det, altså, det er jo ingen så overrasket om at hun sier noe sånt på en festmiddel i FAP og får trampeklapp. Så altså, det er kanskje overrasket noe. Kom igjen. Der du kommer ofte litt altså, AUF hadde jo en sang i sin tid som heter Solidaritet er en pizza på deling. Ja, sant. Så liksom, ja.
Og det er sånn fleit to det alle partier fucking har, så det er greit nok, altså. Ja, altså, men altså, etter at den der, det var jo at journalisten hadde filmet at hun hadde den der lille talen sin til festmiddagen når det der usosialister og sånn. Så liksom sier FAP etterpå, ja, journalister brøt avtalen med oss. Vi fikk lov til å være med på festmiddagen vår. Men de skulle ikke filme. De skulle ikke rapportere noen ting. Så det er tillitsbrudd. Tillitsbrudd. Ja, ja, ja. Så han, generalsekretæren FAP, liksom, altså, journalister er journalister 24 timer. Demokrati fungerer ikke. Du inviterer journalister med på en festmiddag i et parti mot en forestilling til at de ikke skal rapportere noen ting av det som skjedde der inne. Altså, det er jo helt fucking forstendig latterlig. Men nå har jo de valgt sin highway med den godeste Listhaug, der åpenbart er lavt, veldig lavt under taket. Så håper jo at FAP ligger vel lavt på meningsmålingen og håper de fortsatt å syke. Nei, vi må faktisk ha litt mer humor, for FRP er aldri humor. Men hva med god gamle Charter-Svein, har du? Svein, ja. Ja. Jeg husker han en gang, for jeg har faktisk vært vakt på Gullruten. Ja. Og jeg har fortalt henne her mange ganger før, og Charter-Svein var jo enda en særdeles spesiell person å ha med å gjøre. Han var glad i å ta 15 glass, og det skal han få lov til å ha. Grunnen til den nevner var at han bare var grenseløst irriterende. Ja. Nå har han kommet med en, jeg vet ikke helt om hvor det virker som, vi snakker om det til mennesker som på død og liv må ha et eller annet kontroversielt å komme med, og jeg vet ikke hvor kontroversielt det er, rart vi nevner flert, hvor kontroversielt er det faktisk for en person å sitte og si at det er bifil i 2021? Ja, nei, altså det er helt enig, og han sier at ja, jeg er 8 i 20, altså 80% helt på fil, og 90% nei, 20% tiltrukket av menn da, eller homofil, men altså på en måte, jo, altså det er jo selvfølgelig fint at altså en sånn kjendistype som Svein Østvik, Charter Svein, i sin alder går ut og sier at han er har bifil en tendenser, det kan bety noe for andre bifiler som føler seg skammer seg, eller føler på skam, eller sånne ting. Det er selvfølgelig fint. Altså, han skal ha for åpenheten sin nå, at, for så vidt, at han står frem med det og sånn. Men jeg er jo enig med deg at dette er jo en fyr som på en måte har bestemt seg for at han stykkevis og delt gjennom livet skal dele alt mulig sånne ting, fordi at han er avhengig av oppmerksomhet hele tiden for å klare å være relevant i media og få være med på en ny reality show sånne ting. Og fortelle om livet sitt, og hvordan det var sånn og slik og alt det der. Men, vi har jo snakket mye om Dagbladet før. Yep. Og sånne ting. Dagbladet bruker den, jeg har sett de har brukt det før og på så vidt i en del sammenhenger. Altså, det de sier, bare skriver at hvis du har hatt sex med noen, så sier de bare vært sammen med. Vært sammen med menn i overskriften på denne her at okay. Han er bifil. Jeg har også vært sammen med menn, jeg har bare ikke hatt sex med det, kan du si. Men, Nei, nettopp. Altså, det får faen meg fucking grenser Dagbladet. For merkelig slakk. Altså, du kan ikke du har vært sammen med menn. Skal det fucking være betegnet for at man har hatt sex med menn? Nei, fy faen. Det blir faen meg for dumt. Da tror jeg ikke dama di hadde egentlig sendt deg på hyttetur med mannetur. Nei, altså, jeg er jo så mye sammen med menn hele tiden, både digitalt og... Men forskjellet er at jeg ikke er analt, men bare digitalt, eller virkelig livet da. Så jeg har ingen bifille til den som selv med, som du sier, er mye sammen med menn. Jeg har vært med deg på hyttetur. Ja. Noen ganger, Trond. Og det har noe sånn sett gått greit. Det har du har vært snill også. Liksom. Jeg har ikke vokst opp med noen overraskelser, nei. Så det er jo bra. Nei, sant. Jeg har ikke
har ikke vært så, altså Arnold Skrift har vært sammen med flere har vært, altså det skal være noe annet for gruppe 6 da. Åja, ok, han har vært gruppe 6 også, så du mener det. Ja, jeg har vært sammen med flere. Ok. Ja vel. Men, hva posjonerer der utover bare for å få folkens oppmerksomhet? Det er akkurat det, sånn, ok, altså, hvorfor den utrafattelige behovet for oppmerksomhet rundt helt folkens vanlige ting som egentlig ingen... Hva skal, altså, har han tenkt å oppnå en åpenhetspris med dette her? Altså... Jeg vet egentlig mer sånn bare for å være relevant skal jeg gjøre mye sånne der ting hele tiden nå. Altså, han er blitt relevant for han gjør ting som er faktisk helt urelevant, og det er det som jeg synes er fucking fascinerende her. Se på mennesker som har charterferie. Det er liksom at reise på charterferie for noen folk til film at du er på charterferie. Og jeg liker reiseprogrammer. Tror meg, under den faktisk pandemien her så har jeg faktisk sett sykt mange reiseprogrammer. Det er tonnevis av YouTuberer som tenker på produksjonsverdien vi hadde på lokal TV når vi vokste opp, som jeg har fortalt om i forrige slag. Hva du kan få til nå er faktisk så godt underholdet. Jeg kan sitte og se på det, og det gjør jeg litt, for jeg liker å drømme meg vekk litt. Ja, jeg så nettopp NRK fantastisk viste alle reiseprogrammene til han Michael Palin. Oh. Helt tilbake til 80-tallet da. Og helt, så lenge han holdt på med det liksom, og er utrolig fascinerende og flott, både historisk og ja, som du sier, jeg glemmer seg litt vekk og sånne ting, men det der, og liksom altså det, både det der charter feber og det der rednecks i syden og sånn, det er så jævla fucking pinlig. Rednecks i syden, er det faktisk et eget program? Det er et eget program, ja. Der skikkelig rednecks går rundt og driter seg ut i syden og ikke gjør stas på nasjon Norge i veldig stor grad i hvert fall. Det er ikke stas på rednecks heller, for de klarer frem til at dette er å være en idiot på faktisk veldig mange plan, og det er faktisk litt sånn diskriminerende mot en faktisk stor gruppe faktisk mennesker som har noe kulturelt betinget forhold til det der, som ikke er faktisk luni FRP-er og lignende hans. Det er faktisk litt for sånn liberal redneck på nettet. Jeg anbefaler folk å sjekke ut han på YouTube, egen YouTube-kanal, og han prøver å gi ned litt sånn størstatpersonen at alle er ikke en gjeng løkkuer, kan man si da. Nei, sant, det er egentlig visse kulturelle ting som de har, og alt dreier seg faktisk ikke om å være mest mulig nasjonalistisk og ha sørstatsflagg, så folk vet det. Nei. Men, godeste Chartersveien. Nei, fuck you Chartersveien, jeg orker ikke med løkene. La oss gå på noe som tar dette her litt til et annet nivå. Gud, hvorfor leser egentlig Dagbladet? Dagbladet er ikke sånn, sånn skilt der det står og det spør undersøkelser. Jeg spør, hvorfor vil du ikke abonnere på Dagbladet Plus? Nei, hvilken dag? Nei, jeg betalte en periode Dagbladet Plus. Ok, hvis du betaler for en tjeneste, så får du faktisk kvalitetsjournalistikk. Ja. Men nei. Det er sensasjonsjournalistikk igjen. Og Dagbladet her kan også, vi snakker om hvordan mennesker kommer til å bli født i fremtiden med miljøgifter og lignende. Her er en person, en irakisk baby, som er født med tre peniser. Tre peniser. Og riktig nok to av de opererte vekk, da, stod det. Operert bort. To av de ble operert bort. Altså, sånn at man da har en penis som er normalt å ha. Men det først en ting som er jo at Dagbladet klarer da i å knytte til denne saken om han er babyen som født med to peniser, så legger de til to andre saker under. Den første er mitt liv med mikropenis. Yep. Og andre saken er Emils gigapenis. Det er fantastisk. Så selv logikken til det. Da må du ha en sak om en med mikropenis og en med gigantisk penis. Bare fordi de skal... For nå har de en annen sak på trykk om at det er
et barn er faktisk født med en misdannelse. Hva blir oppsummering på, når du har oppsummering på TV2-nyheten, så viser det ofte de viktigste sakene våre. Hva blir oppsummeringen på Dagbladet? Årets penisfuckingskalender, ikke sant? Ja, ja, ja. Men det er jo en annen fyr da, som også er født med to peniser, og har to peniser. Han har vokst opp med det, altså han har da to køller, rett og slett. Han har ikke fått operert vekk den ene. Og han har selvfølgelig laget et levebrød av å ha to kuker. Jeg skjønner det. Jeg skjønner jo at det er veldig fristende, egentlig. Altså, hvis du har to kuker og lager, altså, han kaller seg for Double Dick Dude. Double Dick Dude? Ja, ja. Og han har da selvfølgelig skrevet flere bøker om hvordan det er å ha to peniser, har sikkert både YouTube-kanal og sånn her blogg. Du har skrevet flere bøker om det, altså seriøst. Ja. Har du kanskje litt ensporet på dine egne evner? Ja, nei, kom inn, Anders. Ja, nei, det er fantastisk. Og folk får altså ikke nok av å høre om hvordan denne doble penisen hans fungerer, og han kan informere om at begge to fungerer helt fantastisk. Han kan velge hvilken av de han vil knulle med, og han kan pisse ut gjennom begge to, eller bare velge en av de. Det var ikke pornobransjen må ha gitt han et tilbud. Jeg nekter for at jeg skal tro det. Ja, det tror jeg, det mener jeg godt. Pornobransjen må ha gitt han, altså, bare det scene, dobbelt blowjob, liksom, og altså, nei, det må jo altså. Du glemte en sak, Anders, for i den saken her på Dagbladet så dukket opp også penis på barnetv, så her har de... Ja, han er godeste... Slender mannen som vi har diskutert her før. Ja, ja, ja. Men så vi, da, kanskje denne ungen som vokste opp og vite at, vet du hva, du kunne ha tre kuker. Du vet jo aldri, det kan jo være, han ble ganske forbannet, og så får seg en enda større karriere enn Double Dick Dude, altså Triple Dick Dude. Det må jo være, altså det er akkurat sånn menyer på McDonald's, sant? Triple Cheese Ham, sant? Triple Dick Dude. Triple liksom, liksom ta en kuk ned mellom beina og liksom, ta en dame bakfra mens du står med ryggen til, samtidig så har du med en annen foran. Hvordan skuffer dame med dobbelt penis? Altså det er jo, ja. Altså hva mer kan du be om? Det er liksom sånn, da er det liksom umulig å være... Hver gang jeg leser sånne saker i avisen, så spør jeg, ja, men kvinner har jo på samme posisjon som menn, og de har like mye. Altså, nei, de har faktisk ikke det. Og den fucking enkelte grunnen at jeg tviler på at kvinner hadde ledet en flertall redaksjoner i landet, så ville de skritt om kuker hele tiden. Ja. Jeg beklager til deg. Nei. Hvis jeg kan jobbe på Prostudent i Oslo, så var det en veldig... en sånn dame sa, hvordan menn sa, hvorfor tenker menn hele tiden på den størrelsen? Det er jo grenser hvor stor kuk vi klarer. Du kan ikke kjøre rundt og snakke av en sånne kuk. Og han, jeg har aldri sett kvinner som snakker så mye om musen sin, eller dåsen sin, eller sånn, eller har så mye kallenavn på den, som det menn egentlig har. Ja, og det er jo, vi snakket jo i forrige program om det der med at da sensasjonen kommer at kvinner faktisk foretrekker en helt normal penis. Jep. Ikke en sånn gigant versjon, nødvendigvis. Sikkert noen som liker det også. Ikke en dobbelt Anders, kan du si. Nei, det. Igjen, sånn triple cheese with extra ham and some extra sausage. Det blir som denne der Suicide Solution burgeren, altså der det er en sånn svær burger, så en sånn challenge med et kilo kjøtt, hvis du klarer å spise opp, så får du ha burgeren gratis, liksom. Det blir nesten det samme. Nei, men vi får ønske Dagblad viktigere, for nå glemte jeg den årlige penisboken til Dagblad. Det må jo komme.
Hvorfor kan ikke bare lage en peniskalender? Kan ikke bare lage en kalender for hver måned med ulike saker de har på, som på penismenyen kan si det? Ja, det virker som en av nettredaktøren til Dagbladet en av en jævlig kåt fyr i middelalderen, kåt fyr som sitter og surfer med noen lugubre sider og hele tiden og bare, det må vi ha sak om. Womanizer. Kvinner vil faktisk ha normal kuk. Kvinner vil ha orgasme. Altså, det er jo så vite hva kvinner har lyst på, at du skal gjøre for noe for mannfolk. Spør de. Så det ganske ikke det. Spør. I stedet for fucking skrive lange forum, vil de ha. Kommunikasjon er tingen, og under pandemien her skulle vi kommunisert bedre. Vi må, det er nok pikkpleik nå, Anders. Det blir litt teit hvis de timesvis snakker om at andre snakker timevis om kuk, så... Å, herregud, Dagsavisen har gjort en Pulitzer-avsløring her. Okay. De har funnet at vegetarburgere kan være like usunne som vanlige burgere. Og jeg vet ikke hva slags poeng egentlig det skal bevise, utenom at det faktum at junkfood er junkfood samme faen. Det var liksom jeg har noen sånn tro, det var den gangen jeg var litt i livets, kanskje litt for glad alder og drakk litt for mye, så tenkte jeg at oi, jeg skal prøve å vise litt grann helse og situasjon. At jeg tar faktisk og spiser vegetarpizza, for da er jeg sunn. Det erstatter jo alle fuckers kaloriene jeg noensinne spiser. Oh yeah. Yes. Jeg fant ut i en alder i 20-årene at nei, jeg har faktisk en del som går på vekta likevel, så den ideen er ikke så spesielt god. Nei. Men det har typisk faen ikke Dagbladet skjønt. Nei, eller Dagsavisen. Nei, og det er jo selvfølgelig, altså sånn vegetarkosthold, eller i hvert fall spise vegetar noen ganger i uken, er jo gjerne sunt da. Men frityrsteker alt, altså som frityrsteker du fuckings på, altså pomfri er i prinsippet ikke kjøtt, men siden du spiser fuckings pomfri hver jævla dag, så liksom... Du trenger ikke være Einstein for å fucking skjønne at det ikke er sunt og frityrstek og smeske ting i smult. Nei. Og altså, jeg mener uansett, altså, hvorfor kan ikke vegetarmat få lov til å være usunn? Altså, hallo? Det må jo være helt greit. Altså, som du sier, altså, følgelig en mager kyllingfilet uten altså, tilsatt noen ting som helst, er selvfølgelig magere og mindre fett enn masse sånne vegetarmat, som du sier, frityrstek i all slags mulig safter og sauser. Skal dette litt være overrasket, og så er det gått igjennom. Ja, det er 955 kalorier i kjøttburgerne, Skoglund, det her blir en sånn debatten som vi alltid har hatt før. Det er sånn, ja, men hvorfor kan dere, hvis dere har noe alkoholfritt, hvorfor kan dere ikke bare kalle alkoholfritt øl for noe annet, eller hvorfor kan dere gjøre sånn? For nummer en, det er liksom i likhet med at grunnen til at man ikke drikker øl, er kanskje fordi han kaller det alkoholfritt øl, er fordi at han liker smaken av øl. Og det er liksom som med vegetarbruket. Man spiser vegetar fordi man liker ikke kjøttproduksjon og lignende. Og så skal jeg ikke ta en debatt om hvilket vegetarianisme er riktig moralt sett eller ikke. Så det har derfor kaller man det og spiser noe som ligner. Det er fucking... Det har Dagsavisen tydeligvis ikke helt fucking forstått. De, liksom, de tror at de har funnet en sak som egentlig igjen ikke er en sak og ikke er en sensasjon. Nei, sant. Det er alltid sånn at den der forbannet kategoriseringen, liksom. Ja, vegetarianerne, de er sånn, og de er sånn, og de er sånn, og det... Ja, men hva med alle de som liksom flekser, da? Altså, noen ganger har de lyst på vegetarmat, faktisk, men det betyr jo ikke at de ikke spiser kjøtt. Dette er liksom sånn... Det er så enkel, sånn at det der journalistikk, så liksom sånn... hvis du forventer at all vegetarmat skal
være sunn, så har du misforstått noe ganske vesentlig. Altså, poenget er jo bare at det er uten kjøtt. Det er ikke det jeg har sagt, det nødvendigvis er sunt. I alle former og fasonger, liksom. Så, Dagsavisen, sug kuk. Vi skal ta en liten glasang-sak helt til slutt, da. Og jeg har litt tenkt på at den kvinnen her faktisk ett år yngre enn meg. Hun heter Erika. Og her er navnet Erika Lust. Lust, har du Erika Lust? Har du lyst, har du lov? Og hun har laget erotiske filmer i 20 år. Og det igjen, så jeg skal ikke, det ikke fordi det pornosak, men det liksom hvordan et menneske sånn, skaper. Du fikk beskjed at det var ikke noe marked for det tilbud, nemlig porno med kvinner i fokus. Ja, og... Det er veldig mange som har sittet for rett og slett at det er ikke marked for dine produkter, derfor gidder vi ikke å satse på det. Nei, men så sjekk det ut da, mann. Og med tanke på når jeg har levd på det i 20 år, så har jeg faktisk gjort en karriere som kvinner, folkens. Ja, og de sier at altså, ettersom det står at mye av den vanlige pornoindustrien har blitt kjipere, og det er mye sånn stadigvæk mer amatørpreget, og det er liksom... Jo, men sant, det er sånn en som filmer og to som ruller. Men hun har faktisk et svært fuckings studio. Med all slags mulige settinger og alt mulig sånn og sånn. Og men så har hun liksom sånn, her må du faktisk, sånn at jeg forstår det, jeg er ikke borte i dette før, men med, eller, siden hennes før, men her må du faktisk betale, med abonnere for å få tilgang på disse filmene da. Altså fordi at de skuespillere selvfølgelig skal ha anstendig betalt, og det skal være etisk riktig på alle måter. Og faktisk sier at det er bare å knulle, han sa han. Intervjuet på seg, ja, right. Ja, det var. Og så han sa, som John Doe, en fyr som tok litt, er død nå, men han sa at det er grunn til at det er bare veldig få menn som jobber i den bransjen. Og du ser det samme menn gang på gang. Ja. Det er bare at det presenterer det vi gjør på kommando. No fucking way, mister. Det er, ja. Det er bare å gjøre. Nei. Det er faktisk ikke sånn. Nei. Men den der Erika Lust, hun er med i det programmet som vi har snakket om før her på Gutter på Gulvet. Det er Mødre lager porno. Ja. Ja, og så der kom hun opp, og de var med og observert, eller overbar en pornospilling hun hadde da, og fikk en sånn aha-opplevelse, for det var en helt annen setting, og en helt annen, du sier, fokusert på kvinner og ting. Men det er liksom sånn, mye av den pornodiskusjonen, pornogrenet, er liksom veldig sånn, delvis selvfølgelig styrt av at mye av pornobransjen selvfølgelig er bedriten. Det er mye drit der, og det er mye utnyttelse og menneskehandel og sånne ting. På den andre siden så har du liksom du sier veldig motstander av porno. De definerer liksom hva som er normalt seksualitet, hva som er normalt å se da, utenfor hva de selv liker. Og det blir jo også på en måte veldig feil. Og i den serien, den der mødre lager porno, så er det da fire vanlige husmødre skal lage porno da. Og da tre av de, eller to av de veldig sånn, vi hater porno. Og, nei, skal vi lage en film som bare er sånn og sånn og sånn, og de skal være under dynen, og det skal ikke være sånn og sånn. Og så er det en av de som sa at, ja, men altså, ja, jeg er også vanlig husmor med tre barn og sånne ting. Og så liksom sånn, og jeg innrømmer at jeg liker av og til å se på porno. Når jeg var yngre, så var jeg med på orgier. Jeg liker analsex, og altså, hadde vært veldig god kjemi mellom meg og sexpartneren min, som har gjerne sprutet på meg, liksom. Det går fint. Jeg liker faktisk det. Og så er det og det andre etter programmet sånn, disgusting, det er avvikende, det er sykt. Og så var hun at, nei, det er jo ikke det hvis det er to samtykkende parter som deltar i en sånn form for
pornofilm då. Alltså, sant? Så det är väl sån den diskussion där är blir alltid liksom sån det blir väl sån alltså det är helt det är helt normalt. Det finns också kvinnor som faktiskt likar porno och likar ting i porno som så alltid blir anerkänt som det bara någon män likar i alla fall. Och det är kanske alltså den men sån är det ju egentligen med absolut allt och där man säger att för det ett mindretal likar det. Ergo är det diskriminerande. Okej, okay, fint. Då är det faktiskt väldigt många sexuella ting i världen här som faktiskt kommer att bli galt. Homofili är faktiskt ett mindretal. Är det då unormalt? Alltså det är Nej, alltså det är ju alltså måste det spörsmål. Ja, det är ju alltså det är till och med lov av att lov av kvinnor och lika rough sex eller lov det kvinnor också lov att lika och liksom bli dominerad eller vad ska jag säga för något. Men så, det må selvfølgelig være frivillig og samtykkende, sant? Og selvfølgelig skal ikke man havne der at det på en måte, man kan ikke gå rundt og forvente at kvinner skal ha analsex, eller skal så forvente... Så klubb 4, sånn. Hvis dere vil sponse gutta på golvet klubb 4, så i Trondheim, så bare si fra. Ja, det var jo... ja. Nei, vi har jo diskutert det før. Fy fan för en gäng ja. Nej, men som jag sagt, man var lite liberal på alltså som jag har sagt för. Jag syns strippebara är jävligt harry tight. Jag har aldrig gått på någon strippebar. Och det jag sa som porno nå, det var bara exempel, men alltså för all del, hvis någon har lust eller betala sig in på en eller annen strippeshop för att se en dame som frivillig med samtykke liker å strippe folk for all del kjør på men jeg sier ikke at jeg liker det og det liksom sånn, der burde faktisk flere lande i de diskusjonene her Arbeidsvilkår burde diskuteres i diskusjonen her, men folkens yes. Porno, stripping og peniser det har vært en hyggelig sending som alltid Og dere vet, folkens, dere vet hvor det kan gå inn, og gutta på golvet på Facebook, og vi på SoundCloud og nydelig. Det veldig fint hvis dere liker og deler og kommer med innspill, så vi følger deres råd, og vi skal snart vurdere å ha kvinnelig gjest på besøk, så noen ideer til hvilken kvinnelig gjest dere kan tenke dere å ha med, så hadde det vært kjempemorsomt. Jeg har mine favoritter, men jeg skal ikke si de akkurat nå. Du kan milf. Ja, det er jo en viss annen persons favoritt i redaksjonen, utenom denne navnet på den vaskehjelpen, men ja. Monika Mils, hvis du hører Monika, så er du hjertelig velkommen til å bli med. Vi har ikke penger å betale, men vi er veldig interessert i din perspektiv på ting. Jeg synes du, Monika, ja, vi er det absolutt, og det har vært jævlig kult å ha hatt det som gjest og sånt, men jeg synes det jo virkelig burde du ha spilt inn en sånn liten teaser til en pornofilm, så bare så skulle helt, altså den kjære relasjonsmedlemmen vår som er veldig begrenset for Monika Milf, som du sier, jobber innenfor renhold, eller han er vel såkalt, den offisielle titlen hans er vel såkalt linoleumsterapeut. Altså, han har vel... Terapeut? Ja, altså, jeg mener han har fagbrev i å bone gulv, altså, linoleums gulv. Det, altså, jeg, han vet hva som kommer nå, han er svaren for noe da. Authorized boner. Det er jo det. Han er jo rett og slett authorized boner. Da. Så jeg bare tenker, jeg synes, Monika Milf må da lage på luften her hos oss. Lage en liten snutt med liksom sånn skal det bonus på jobben i dag? Må jeg løfte opp beina mine? Skal du slippe til der med boner din? Authorized boner? Nå har jeg fast gitt av manus, Monika. Da burde du faen meg, det burde være betaling nok, burde ikke. Ja, det synes jeg da har vi gitt deg så mange gode ideer. Det, altså, han er Redaksjonsmedlemmen vårt er jo drømmekarakteren i en sånn altså snakk om å få oppfylt guttedrømmen sin da, men
Det er sikkert en guttedrøm å bli authorized boner også, men liksom når du får, får bone i nærheten av Monica Milf, da må jo Eureka være nær, for å si det sånn. Vel, folkens, dette her var gutta på golvet, og ja, folkens, lik og del, og vi snakkes neste lørdag. Det har vært meg, Trond Vatnetveiten, og alltid med meg. Ja, Anders Skoglund. Ah. Ha det bra! Du har lyttet til gutta på golvet.